Så jeg vet egentlig ikke hva jeg skal lage en video om i dag, men jeg fikk sykt lyst til å lage en video, selv om jeg vet det kommer til å ta veldig lang tid. Og sette opp kamerastativet, hente masse ting. Og det tar så lang tid, du vet, på grunn av at... Vel, jeg knakk foten, hvis du ikke visste det enda. Det kan jeg fleste snakke om i denne videoen, hvordan jeg knakk foten, for det er veldig mange som spør meg om igjen og om igjen, liksom. Hvordan knakk du foten, liksom? De vet at jeg stod på ski, men de vet liksom ikke hvordan det skjedde, og de vil ha detaljer, så... Nå skal jeg gi dere detaljer. Så det som skjedde, det var at vi planlagte å ta en sånn skogsløype. Og du vet hvordan skogsløype er ganske smal og humpete. Og helt upreparert, så du må egentlig ikke være flink for å kjøre det, spesielt den vi kjørte i. Da var det sånn... vi kjørte inn i skogen, så kom vi til en sving etter en liten nedoverbakke. Så jeg bare, yes, en sving, nå kan jeg bremse, liksom. Så da bremste jeg i svingen, men rett etter svingen, så var det mange små humper, så mistet jeg helt kontroll, så bare så jeg der, liksom bare humpet og humpet. Og plutselig så jeg rett foran meg en svær, svær hump ned i bakken, liksom. Så det tok liksom ganske lang tid å svinge unna den, og jeg klarte ikke det, så... Da, alle de andre, de svingte liksom ut på to sånne veier, så det liksom gikk ut sånn. Ved siden av den svære humpen da. Men den svære humpen, den kjørte jeg rett ned i, og måten jeg landet på... Altså, jeg har ikke peiling, jeg husker ikke hvor den jeg landet. Men jeg husker bare plutselig at jeg falt. Begge skiene var av meg. Ankelen min gjorde sinnssykt vondt. Sånn knakk jeg altså ankelen min. Jeg visste ikke at jeg hadde knokket den, altså. Så de spurte liksom, er du sikker på at du liksom ikke kan kjøre ned? Og jeg bare, nei, jeg tror ikke det, det gjør alt for vondt. Så jeg bare lå der og brukte en nugget som bare når. Nugget, nugget, nugget. Og så kom det heldigvis en dame forbi da, og hun var tydeligvis fra skipatruljen, og skipatruljen kom hen til meg. Du vet hvordan de ligger liksom, de der flate små trillebårene liksom helt ned på snøen. Så de liksom drar opp og henter folk i bakken i. De står liksom på ski fremst, og så er det en så lang plate som de legger det oppå. Jeg har alltid lyst til å kjøre en sånn, så jeg bare, yes, au. Så ble jeg lagt opp på den, og så sa jeg til meg selv, Leandra, prøv å nyte dette. Men jeg klarte ikke å nyte det på når foten gjorde så vondt da, men ellers så vil jeg tro det er ganske gøy å bli dratt ned i de der, hvis du ikke har så veldig vondt. Fra der så fikk jeg egentlig gips på. Kom hjem, sov hjemme, gikk til sykehuset, så gikk jeg hjem igjen på når de ikke kunne operere meg, så kom jeg tilbake neste dag, de opererte meg, noe som var sinnssykt skummelt, det har jeg skrevet om. Og da opererte de en inn en skrue, på når det var en del av skelettet som hadde blitt løst, og så fikk jeg en ny gips på. Og nå er foten min mye bedre, så hvis du har tenkt å spørre meg hvordan det går med meg, så går det toppbarst. Toppbarst. Hadde hørt det så mye bedre ut hvis det var en østlending. Toppest! Så jeg føler meg som en ordentlig nordmann da, som har blitt skadet av å stå på ski. Så jeg vet noen spør, så liksom bare sånn, ja, jeg tok en sånn super backflip shit på et hopp i Geilo. Jeg kan ikke navnet på de trikstingene, men høres veldig hardcore ut da, for å si det sånn. Så jeg er basically handicappet for de neste 4 ukene. Det er i hvert fall historien om hvordan det skjedde. Thanks for watching, dude! Ha det nuggets!